Hvordan gikk det? Jeg må gå med gips i 4 uker. Da vil også jeg gå med gips i 4 uker. Da vil også jeg gå med gips i 4 uker. Da vil også jeg gå med gips i 4 uker. Da vil også jeg gå med gips i 4 uker. Da vil også jeg gå med gips i 4 uker.